Og så endte det jo med det med Senterpartiet. Men jeg var jo usikker lenge på, det var ikke en plan jeg hadde da 4. juli at jeg skulle gjøre det med Senterpartiet. Det var det jeg hadde etter hvert en plan om da, eller tenkte at jeg må gjøre, for det har noe med den der pliktfølelsen jeg har hatt fra barndom da, det var at når så mange sier at de har vil at jeg skal stille opp, så tenkte jeg at det må jeg gjøre, for jeg jo god form, frisk og rask, har ikke noe liksom sånne grunner til ikke å prøve å gjøre jobben videre. Altså. Men hvordan prosessen videre fra å gå ut av AP, og sånn, hvor mye kontakt hadde du med Vedum, hvor godt kjente du han fra før, og hvem var så initiert, liksom, jeg skal ikke... Nei. Kom det fra dem, eller var det noe du forfulgte, eller? Nei, det var jo, altså, Trygve hadde tidligere, vi hadde jo kjent hverandre fra, vi var i helsekomiteen sammen i den første perioden da jeg kom på Stortinget, 2005. Så jeg synes jo han har vært bestandig veldig trivelig, da. Så vi hadde jo snakket stadig sammen på Stortinget og fleipa, hatt godt humør og god kontakt, og så hadde jeg, vi hadde avtalt at han skulle være med en tur i Groruddalen i august. Det hadde vi avtalt en gang på vårparten, helt uavhengig av dette her. Ja. Altså, vi hadde snakket om det at vi skulle møtes og vi skulle vise han Groruddalen, for jeg synes det var viktig at Senterpartiet, som er kjent for å være i distriktene, også skjønner at Groruddalen er der mange småkorsfolk, og vi er et slags distrikt i Oslo. Mm. Så jeg skulle ha med han rundt her, og det var bestemt uavhengig. Så det var en dato. Ja, jeg husker ikke om 26. august eller et eller annet sånt. Så. En god stund, halvannen måned etter dette med, i juli, altså. I begynnelsen av juli. Og da var det ikke noen plan fra meg da om å gå til Senterpartiet, så det var liksom hans store interesse. Og så ble det noen oppfølgende samtaler utover i september og sånn da, som endte opp i det som skjedde 1. oktober. Mm. Men det var ikke en plan som var klar, og egentlig en endelig avklaring. Det var jo bare, de hadde noe sånn nominasjonskomité i Senterpartiet i Oslo, som intervjuet meg et par dager før 1. oktober da, da jeg gikk ut, og hvor det ble avklart egentlig. Altså det var ikke noen, det var veldig, veldig sånn tidsplan, altså det skjedde, de avklaringene skjedde veldig opp mot når jeg gikk ut og sa det. Og det var fordi at sånne rykter om sånt ville jeg ikke ha gående i ukesvis og sånn, for det er mye bedre å gjøre det. Jeg er sånn som vil heller gjøre ting kjent med egne ord og selv da. Så det var ikke, altså, det er ikke lett å, altså jeg bare husker at Trygve og jeg satt og pratet neste gang vi møttes en gang, eller to til da, utover i september, og satt og pratet, så kom vi mer inn på sånne ting etter hvert, men det var ikke noen som han hadde noen plan på, eller jeg egentlig da. Det var bare sånn som det utviklet seg. Ja, fordi jeg fikk mer og mer det formet at jeg bør nok stille opp videre, fordi jeg har så mange som masser på meg. Og så ble det sånn etter hvert da. Hvordan var reaksjonene på det her da? Ja, det var jo... Gi vi deg kaffe her da. Ja, det var jo voldsomt, altså både voldsom oppmerksomhet da. Det var jo, kom opp og gror der klokka 10 den 1. oktober, så var det fullt medieoppbud, alle kanaler og direkte overføring på TV. Jeg ble jo ganske overrasket da, over hvor stor interesse det hadde. Mm. Men jeg var veldig avslappet, for jeg hadde jo bestemt meg og så hva jeg skulle si, sånn at, men jeg fikk jo, det kom jo mens vi sto der, så kom det jo sånne skjellsord fra Arbeiderpartifolk som sviker og jævla sviker og mye sånn. Ja. Og jeg svarte jo på det, og hadde bestemt meg for å si at jeg vil skille som venner, og har ikke noen jeg sa ikke noe om de utbruddene, jeg bare sa jeg vil skille som venner, og jeg har ikke noe uoppgjort med dem. Jeg er opptatt av det jeg vil jobbe med av saker. Og så merket jeg at når jeg gikk opp på Grorud etterpå, på Grorud senter, og skulle ta en kaffekopp og sette oss ned og slappe av etter det media-greiene, så var det mange som kom bort og støttet meg, da, som hadde fulgt med i media og sa at jeg skjønner godt hva jeg gjorde. Og skal pina det og ikke si sånn om Jan Bøhler og sånn, sa de ikke sant, fordi jeg hadde stilt opp for dem i mange år, sa de da. Ja. Så det var mye positiv respons da og i dagene og ukene som kom ut blant folk da. Jeg tror den der partibyråkratiske, liksom at man skal ikke melde seg ut av et parti, den tror jeg, den er ganske gammeldags.